Camilla, hvordan hadde du det? Hva er det du driver med? Hvordan hadde du tørket opp det der? Hvorfor? Hvordan hadde du tørket opp det der? Hvordan man tørker opp det her? Nei, jeg vet ikke. Hva er problemet ditt? Det beste man gjør med ketchup, det vet du jo. Man tar jo bare egg. Mikser sammen sånn. Og så